Hvordan synes du, det er gået i år indtil videre med løbet? Jeg synes det har vært veldig bra. Vi har vært veldig uheldige med været, men det får vi ikke gjort så mye med. Men det har vært masse folk ute i løypene, men når det er så dårlig vær, så gjør det jo at rytterne kjører mer passivt enn det normalt gjør. Men i går så fikk vi en spennende sykkeløp, og det ble en hard dag, og Alexander ble virkelig presset i går. I dag kom vi til Stavanger, hjemmebanen vår, både til meg og Alexander, og nå skinner solen, vi får tørre veier, og det er den hardeste etappen som er. Alexander tror jeg er litt redd for det etappen i dag, for den blir hard. Og jeg tror det mange av lagene som har lyst å ta fra Alexander seieren i dag, for nå har han vunnet nok, tror jeg de tenker. I forhold til siste år, den vil du så si løpet er i år? Ja, men vi har et sterkere felt, det har vi. Men altså, vi ser at det utvikler seg, altså, vi ser interessen rundt det har vokst betydelig. Det er mye mer folk ute i løypene, folk har vært kreative. Det har vært veldig god stemning i løypene til tross for dårlig vær. Og da kan jeg bare, altså, hvis vi får et sånt vær som vi hadde i fjor, så tror jeg det kommer til å bli fantastisk mye. For det norske publikum har virkelig begynt å få stor interesse for sykkelsporten. Og det ser vi der. I går hadde vi 1000 unger på banerett på Stord, og Stord er en liten plass med bare 1000 unger. Så det har blitt mobilisert veldig flott, og i dagen vi kom til målgang i Sandnes, så tror jeg det kommer til å være enda mer folk enn det har vært noen gang. Så jeg gleder meg virkelig til etappen i dag. Og hvordan vil du se frem til å løpe neste år? Har du noen planer der i forhold til? Ja, vi har søkt om utvidelse, vi har søkt om høyere kategorisering på løpet. Vi har søkt om 2 HC, og vi har også søkt om for 6 dager. For jeg har lyst til å legge inn litt mer, kanskje en etappe med noe mer fjell, og gjerne ha en avslutning på toppen av fjell. For vi har mulighetene i Norge, og det tror jeg vi kan få til hvis vi hadde klart en mer dag, for da får vi logistikken til på en bedre måte. Takk, det var det. Bare hyggelig. Takk for det.